Hei, Sunne Saman, og hjertelig velkommen til en oversiktsvideo med den nye pakka, de fire årstider her med meg. I dag så tenkte jeg at vi skulle gå gjennom det som kom i bygg og i kjøp. Aller først så vil jeg si fra at det er mye mer av de her, men de var så utrolig store, så jeg fikk ikke en plass på den største tomta. Men jeg viser dere veldig gjerne de her, de finner vi da under kjøpemodus. Og så går vi da inn på aktiviteter og paletter. Og utendørs aktiviteter her. Så finner vi da de nederst nede her. Så hvis vi da går på den nederste her, så ser vi at den kommer i tre forskjellige farger her. Og det samme er det med den. Den kommer i samme fargene, men den er litt større enn den andre her. Den her også kommer i tre forskjellige farger. Pluss den her. Den her kommer i fire farger. Dette er den samme, bare en større versjon. Og så er det da den her, så kommer det masse forskjellige farger, og den, hvis du ser nederst nede her, så ser du også at den får på sånne EFI-ranker. Det synes jeg er veldig stilig at jeg har fått til. Og så er det da med den her, bare at den er litt større enn den andre. På resten av videoen her, så vil jeg da gjøre som jeg vanligvis gjør, at jeg da viser dere i speed, i stedet for at jeg sitter og forteller, det her kom, og det her kom, og det her kom.
Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!